Midtbø har fornyet og utvidet butikken på Lagårdsveien. Kom innom og se 700 kvadratmeter fulle av kjøkken og bad. HTH Hvit Alme, HTH Rustikk Eik og Danica Klassisk Furu er nå på tilbud med prisavslag på mellom 3 og 10.000 kroner. I vår gjør-det-selv-avdeling finner du markedets rimeligste kjøkken. De leveres i flate pakker og lagerføres i butikken. Midtbø på Lagårdsveien. Langåpent tirsdag og torsdag til klokken 20. Velkommen innom. Elbilen, elbilen. Billig og god. Elbilen, elbilen. Miljøvennlig må du tro. Kvett elbil får du hos PO Executive AS på Grannes Slette. Telefon 04 65 51 76. PO Executive AS, godkjent elbilforhandler. Elbilen, elbilen. Billig og god. Elbilen, elbilen. Miljøvennlig må du tro. Jappetider med strøvne klær og strøvne pizzer er absolutt over. Nå er det tilbake til 70-året, og plassen heter igjen under 28 pizzapøl. Pizzaen har den gamle smaken og er alldeles psykedeliske. Nye nummer 28 pizzapøl på Hinna Bistro, i tillegg til gamle Breibakken. Men hva skjer mer? Så bare følg med. Hva er det pizza da? Nå kan du se dine egne bilder på din egen TV, med skarpe, klare farger. Det eneste nye du trenger er en Kodak Photo CD-spiller. Ellers bruker du et helt vanlig 35 mm kamera, helt vanlig film og din egen TV. Photo CD-spilleren er også en topp kvalitets musikk CD-spiller. Sett deg godt til rette, slapp av, trykk på play, og så bærer det i vei. Kodak Foto-CD får du hos Alexander på torget. Er du ferdig snart, eller? Ja, ja. Hvor mye er klokka? Åh! Leie tørketrommel og vaskemaskin for 399, og fri service hele leietiden. Er du en utsatt trafikant? Alle som kjører MC, moped eller sykkel bør bruke hjelm. Bruk hjelm du også. Been waiting for. Yes, it's showtime! Tirsdag den 24. november, det er faktisk en måned til jul. Mitt navn er Espen Lyse, jeg skal ha det gående her en times tid i dag på Tune Radio. Bare til å fylle med. Mye bra musikk skal vi ha, litt sånn gammel house og sånn. Vel, det skal gå mest i dag. Først ute fra 1988, Crazed! And they're talking about a party! And what is going on? Heller ikke glem telefonnummer til meg, 020-16-056. The
party number on your frequency, 107.7 Jam.